Jeg advarer folk mot å varsle så lenge vi har så dårlig beskyttelse for varslere som vi har i dag. Ja, jeg ble jo veldig opptatt av hvor dårlig vern varslere har. Ikke minst forsto jeg hva metoden gikk ut på, nemlig de hemmelige sluttavtalene, som gjorde at arbeidsgivere tok varslet og varslere, og bare skybbet det ut bakveien, og varslet kom aldri opp. Og saken varslet handlet om ble jo aldri rydda opp i og gjort noe med. Jeg gikk inn for at vi skulle få et varslerombud, så vi slapp å varsle til arbeidsgiver, som veldig ofte gjør. Du varsler til den du varsler om, en helt umulig situasjon. Dette har vært viktig. Det har vært viktig for meg at vi har fått et helsevesen som forstår hvilke enorme belastninger varslere blir utsatt for. Varslingsutvalget kom 15. mars i år med en innstilling som skal bedre rettighetene til varslere. Varslerutvalgets innstilling som ble lagt frem i mars er veldig bra. Det som er synd med varslerutvalget er at de heller ikke har tort villet se på hemmelige sluttavtaler som det som i stor grad tildekker og skjuler alle varslene som mange kommer med og som mange ikke kommer frem med. Medfører dette til mørketall? Ja, det er store mørketall fordi det er så mange varslersaker som blir borte gjennom hemmelige sluttavtaler. Fafo har gjennomført mye viktig forskning i Norge om varsling, men de har alle sine tall lagt til grunn. De varslene som går bra, som blir gjort noe med, og også de sakene som ikke går bra blir gjort noe med, men hvor varsleren blir i bedriften. Alle de tilfellene hvor varsleren har måttet forlate jobben og gå ut bakveien, det har de ikke med i sitt tallmateriale. Hvordan kan man gjøre det lettere og ikke minst tryggere for arbeidstakere å varsle? Varslerombudet er et viktig forslag for at dette skal bli mye tryggere. Veldig bra at utvalget kommer med en ny lov som både fastsetter hvordan varslerombudet skal fungere. Så må vi få økt kompetanse om varsling, både på arbeidsgiversida og på arbeidstakersida. Her må vi drive opplæring hele tiden for å skjønne hva det egentlig går ut på, at vi gjør det på en god og ordentlig måte. Varsling er jo veldig viktig når du kommer ut på en arbeidsplass. Det er klart at det å vite hva er varsling, hva er ikke varsling, og hvilke plikter har jeg også, hvilket medvirkningsansvar har jeg som arbeidstaker til å si fra når ting ikke er som det skal, noe skurrer. Det er jo en plikt som vi alle har, og som er nedfelt blant annet i arbeidsmiljøloven. Og det er jo vår måte å gi et bidrag til norske arbeidsplasser, det er jo å sette dette her på dagsordenen. I grunnopplæringen, i fagskolene og på arbeidsmiljøskolen.